Ja, da er vi klar ifra Finnmarkshavn i lokaloppgjøret mellom hjemmelaget Alta 2 og Bull. I det lagene kommer inn på banen og skal gjøre seg klar, så skal vi kjapt gå gjennom lagoppstillingene. Vi begynner med bortelaget. I mål Bosekopp. De har Eirik Andreassen i mål. Brage Angell. Torbjørn Mofoss. David Tran. Even Sjøgren. Ole Kristian Stamnes. Martin Mathisen. Hugo Isaksen. Mikko Måsø. Kristian Skorpen Andersen. Og Magnus Nikolaisen. Hjemmelaget stiller da med følgende 11. I mål Kjetil Thomassen, nummer 4 Jonny Matisutsi, nummer 6 Rikard Ellingsen, nummer 9 Runar Aarvik, nummer 15 Håvard Nome, nummer 3 Kenneth Thomassen, nummer 14 Svein Ove Thomassen, nummer 18 Erlend Pedersen, nummer 20 Vebjørn Skorpen, nummer 21 Espen Jonsen og nummer 10 Jay Van Horn. Dommer i dagens kamp, det er Thomas Bjerke Hilde fra Krokelvdalen. Assistentdommer er Bernt Thomas Berntsen fra Søreglimt og Hans Petter Hillestrøm fra Bosekopp. Det er jo to lag som i hvert fall kanskje Bull har skuffet litt. De er jo nummer 10 så langt etter 7 spilte kamper. Har 6 poeng. Jeg hadde vel regnet med at de skulle ligge litt høyere på tabellen. Og Alta IF er på plassen bak, på 11. plass etter 7 spilte kamper. De har 5 poeng. Så det er en viktig kamp for begge lag, for å si det sånn, for å ikke bli akterutseilt i botten av tabellen. Det er to lag som slipper inn mye mål. Begge lag har nøyaktig samme målforskjell etter 7 kamper. De har 10-22. Og det vil jo igjen kunne si at vi skal få en målrik kamp i dag. I snitt så blir det jo 4,7 mål i de kampene de spiller, så det kan bli målrikt også i dag. Vi håper i hvert fall det, og at det blir en spennende kamp. Da er lagene klar. Det er Bull som starter med avspark, ser det ut for. Der er kampen i gang. Bull starter med ballen. Tidligere Alta-spiller Martin Mathisen. Lang ball frem, men den går helt inn til Kjetil Thomassen i Alta sitt mål. Alta har jo et litt forsterket rekruttlag i dag. De har jo blant annet Kjetil Thomassen i mål. De har Runar Aarvik på back, Håvard Nome i midtforsvaret, Svein Ove Thomassen, Erlend Pedersen og Espen Jonsen, som alle tilhører avstanden til Alta IF. Kanskje litt med unntak av Svein Ove Thomassen, som har tatt det litt rolig i år. Så lang ball frem imot Magnus Nilsen. Men der er Rikard Ellingsen og rødde unna, men så overtar Bull ballen innenfor 16 meteren, og en god takling av Håvard Nome der og berge Alta fra tidlig baklengsmål. Alta har ballen på midten. Runar Aarvik inn mot Kenneth Thomassen, som får en mann i ryggen og frispark på en 25 meters hold.
Kenneth Thomassen som ble felt der. Jeg regner med det søskenbarnet Svein Ove som kanskje skal ta det frisparket. Begge lag kommer jo fra tap i forrige serierunde. Alta var i Tromsø og spilte mot Tromsø 2 og tapte hele 9-2 der etter at det var helt jevnt i pause. Mens Bulva og tapte mot bondelaget Porsanger 6-1. Kommer frisparket. Og Kenneth Kjøl som tok den og utenfor mål. Som sagt, Bulva og tapte ganske overraskende 6-1 imot bunnlaget Porsanger som ikke hadde vunnet en eneste kamp før de slo Bull forrige helg. Så det er to lag som har slett etter en forholdsvis bra start, og etter det har det gått bare nedover med begge. Langball fra Runar Årvik og frem, helt inn til keeperen i Bullmålet, som roter det litt til, får Alta spissen tett opp i seg og bare mokker den unna vei. Alta starter på nytt, helt bak. Langball fra Håvard Nome over mot Kenneth Thomassen på venstre sida. Inn i midten, prøver å spille igjennom, men Alta beholder ballen inn i 16-meteren. Så får Bull rydda unna. Lang ball fra Even Sjøgren fremover, men der er Håvard Nome og hedder unna. Bull beholder ballen. Alta sin venstre side. Ole Kristian Stamnes jobber. Og innkast til Alta. Det har vært en forholdsvis rolig åpning. Rotet. Veldig lite spill så langt. Alta prøver å bygge opp helt bakfra. Håvard Nome leter etter alternativer. Erlend Pedersen kommer og hjelper til. Spiller man på små marginer der bak hos Alta. Håvard Nome ser fremover. Lite muligheter å spille på. Erlend Pedersen tar med seg, spiller bakover. Espen Jonsen mister den. Bull kommer på venstre sida. Mikko Måsø, tidligere Alta-spiller. Går inn i 16 meter og 5 meter og skyter, og Kjetil Thomassen redder med en beinparade. Vi ser at Alta mister av og til så langt ballen i oppspillsfasen og får da brudd imot seg, og det har Bull vært farlig frem på nå en par ganger. Corner fra Bulls i venstre sida. Og der kommer Bull og Hedde like utenfor. Fikk gå opp forhåndsvis umarkert der. Alta starter igjen bakfra. Det var noe med lite alternativet fremover. Langballen mot Kenneth, den går over han og inn til Bull-spilleren som tar den. Blir han presset, og Kenneth jobber den tilbake. Så får han et innkast der. Alta kaster bakover i banen. Svein Ove leter etter Vebjørnskorpen, men den tar Torbjørn Mofoss av.
Fin ball frem der fra Mikko til Torbjørn Mofoss, og så er det offside på Magnus Nilsen, som spilte halve sesongen i fjor på Alta sitt rekruttlag, det laget han i dag spiller mot. Espen Jonsen midt på banen. Over Nome, inn til Espen igjen. Leite fremover, men der er ingen, og Torbjørn Mofoss hadde kontrollert inn til keeper Eirik Andreasen, som også har en fort i Alta IF. Svagt utspill som går rett ut til innkast. Kaster frem, og der får Jay. Han kommer inn, går inn imot 16 meter og legger 45 ut. Der er det ingen, men det var tre Alta-spillere inn i 16 meter. Så hadde han brukt øynene litt mer der, så hadde han det kunne blitt en stor sjanse til Alta i den situasjonen der. Sven Ove, fin ball ut imot Jonny Mattis Utsi på Alta sin venstre sida. Mister ballen til Bull, så tar Alta den tilbake. Og den går helt inn og til utspill. Utspill fra Erik Andreasen i bullmålet. Runar Overvik header den fremover. Flott av Vebjørn Skorpen. Rikard Ellingsen, Alta sin midtstopper, men spiller ut til Jonny Mattis Utsi. Han spiller helt tilbake til egen keeper. Håvard Nome til Sven-Ove Thomassen. Leiter fremover. Kenneth Thomassen kommer og spiller ut til Jonny Mattis Utsi. Mister dem alt av den ballen, men og Bull får et frispark. Det har vært en forholdsvis tam start så langt. Bull har vel kanskje hatt største sjansene. De har hatt to, og alt har hatt en mulighet her, men jeg tror nok Bull sine var større enn alt av sin ene. Bull spiller bakover, prøver å bygge opp på nytt. Lang ball frem, den tar Alta seg av. Da får Bull et Alta IF et innkast. Innkast til Bull. Magnus Nilsen som prøver å tråkle seg gjennom, men der blir det for mange Alta-spillere. Det var trangt der. Håvard Nome leter langt frem, men det er veldig få alternativer å spille på, så han banker den bare frem. Men der er Bull-forsvaret i stort overtall og har ingen problem med å rydde unna. Frispark til Bull til Vebjørn Skorpen, som går litt hardt i tidligere klubbkollega Torbjørn Mofoss. Kort frispark-variant. Martin Mathisen spilte på Alta i fjor. Fin ball frem. Bull spiller fint der, men Ole Kristian Stamnes får den ikke med seg. Alta overtar, og Sven Ove venter på alternativer. Han kommer bakfra. Runar Overvik. Feil pasning frem, som Martin Mathisen plukker opp.
Bull spiller en lang ball frem. Magnus Nilsen starter på den, men den går i bakhodet på Håvard Nome. Bull har fortsatt ballen på venstre side. Ole Kristian Stamnes. Mikko Måse inn foran mål. Magnus Nikolaisen får tupp på den videre, og så skytes den i en Alta-spiller, og den tar Kjetil Thomassen seg av. Ja, vi har passert 10 minutter. Det har vært lite godt spill, for å si det så langt. Ikke noen voldsomt store sjanser. De største har Bull hatt. Alta blir det veldig mye frem og tilbake, helt bak på egen banehalvdel. Lite sting fremover, og når man kommer med fremover, så er det mer med lange baller som oftest Bull-forsvaret plukker veldig greit opp. Bull kommer mye hurtigere i angrep. De kjører kontringer og overrumpler Alta mange ganger. De får ikke fred til å omstille seg, og på den måten så har de faktisk skapt flere sjanser enn Alta, hjemmelaget Alta. Fin ball ut til Runar Aarvik, som tar den med seg. Får den litt for langt foran seg. Mikko Måse, men feil passning til Svein Ove plukker opp. Bull mokker den unna, men Alta overtar. Kenneth til Jonny Mattis, Utsi. Rikard Ellingsen over til Håvard Nome, midt inn på egen banehalvdel. Fremover Espen Jonsen. Lang ball mot Vebjørn Skorpen, men der er Torbjørn Mofoss. Vebjørn beholder ballen, spiller inn i banen. Svein Ove Thomassen bak til Håvard Nome. Rikard Ellingsen. Fin ball ut til Runar Overvik, som kommer på hjørnet av 16 meter til Bull. Jay van Horn innover mot dørlinja. Snur. Jeg ser at Alta har bare tre mann inn i 16 meter. Og en farlig passning, men den går til Jonny Mattis Utsi. Og så Kenneth Thomassen, som svinger den inn. Og der kommer Alta, og så skårer dem. Det er Erlend Pedersen. Det er litt svagt forsvarsspill der. Det av Torbjørn Mofoss, som ikke får den unna når tidligere klubbkollega Runar Aarvik kommer i ryggen. Og så går den inn til en umarkert Erlend Pedersen, som setter den i mål etter 14 minutter. Ja, det var... Får vi se om det blir noe mer ut av det her. Det bruker jo å åpne kampen litt når det ene laget skårer mål. Nå er det jo Bull som må mer frem på banen. Må jo si det at utifra det som har skjedd de første 12-13 minutter, så var det vel ikke helt fortjent at det var Alta som tok ledelsen. Men sånn er nå en gang fotballen. Det er ikke bestandig rettferdigheter som seirer, men det er målene som teller. Kast for Bull fremover. Alt er avverget, og en sleiv fra Runar Aarvik. Bull kaster rett til en Alta-spiller, men Bull beholder ballen. Magnus Nilsen, men han mister den. Håvard Nome får frispark. Alta spiller frem og tilbake på egen banehalvdel. Svein Ove Thomassen ser fremover, men det er veldig lite bevegelse, så han har ingen å spille til. Må spille bakover til Kenneth Thomassen, som igjen spiller innover på bakover til Rikard Ellingsen. Espen Jonsen ut til Runar Overvik, tilbake igjen. Her kommer Alta inn på Bull sin banehalvdel. Jonny Mattis Utsi, Håvard Nome, Runar Aarvik har for lengst synliggjort at han vil ha ballen og får den, men får den litt for langt foran seg. Ole Kristian Stamnes spiller en fin ball til Torbjørn Mofoss, som forserer inn i banen, og fra 30 meter så skyter han, men det er lett
får Kjetil Thomassen å fange den. Alta starter helt bak igjen. Svein Ove Thomassen leter langt frem. En fin ball til Kenneth Thomassen, som spiller en svak pasning som går til en Bull-spiller som spiller den ut over sidelinja og innkast til Alta. Svein Ove spiller Espen, som spiller tilbake til Rikard Ellingsen. Mye frem og tilbake bak hos Alta. Ut til Runar Overvik på høyre sida her hos Alta. Går inn i banen. Veldig få alternativ å spille. Espen spiller til Svein Ove Thomassen, som ser etter Vebjørn Skorpe, som kommer bak Torbjørn Mofoss. Og så kommer Erlend Pedersen på nytt inn foran mål, helt umarkert, og setter inn 2-0 i det vi har akkurat passert 17 minutter. Svakt forsvarsspill av Bull, også ved denne anledningen. Torbjørn Mofoss blir overspilt. Den går over han, om han feiltolker høyda, eller det skal ikke jeg påstå, men Vebjørn Skorpen header den fint inn, og der er det to Alta-spillere som faktisk er helt alene, og kontrollert kan Erlend Pedersen sette den i Bull-målet. Ja, da har Bull fått en, litt av en oppgave, hente inn to mål. Bull har ballen utenfor seg midt på Alta sin banehalvdel. Martin Mathisen spiller bakover til David Tran, som somler lenge med ballen og nesten mister den. Så spiller de feil pasning, og David Tran får ballen tilbake. Brage Angell, som spiller lang ball frem mot Mikko Måsø, som holder den i spill. Ole Kristian Stamnes dribler unna en Alta-spiller og spiller inn til Martin Mathisen, som igjen spiller videre inn til Brage Angell, som leter etter Magnus Nilsen. Fin pasning, fint medtak, men han blir for skråstilt til å få til et ordentlig godt skudd imot Kjetil Thomassen. Langt ut fra Kjetil, og så en misforståelse igjen. Bull header ballen imot egen keeper, og bak der lurer Kenneth Thomassen, som så vidt når den, men den blir akkurat litt for høy for at den skal gå i kassa. Veldig svagt forsvarsspill nå hos Bosekopp. Begge målene, og nok en gang svagt forsvarsspill i Bull-lane. Nå har jeg jo sett Bull en del ganger også i år, og jeg skal jo ikke si hvorfor, men jeg ser at Martin Strøm sitter på benken for Bull, og han er jo en solid midtstopper i mine øyne, også i tredje divisjon, og ville nok ha ruva litt mer enn det de gjør, de som spiller der i dag. Så for meg er det litt rart at han er satt på benken, men det er klart, er han skadet, så er jo det en naturlig sak, men det hadde han kanskje ikke stått på benken heller. Han varmer i hvert fall litt opp, men kanskje det ikke holder til å spille en hel kamp. Alta ballen på egen banehalvdel. Svein Ove Thomassen vender opp, ser Svein Ove når han får ballen. Hver eneste gang så vender han opp og leter etter alternativer fremover, men det er veldig få alternativer fremover. Om det er dårlig løp skal ha vært usagt, men han, Svein Ove, leter hver gang han får ballen etter alternativer fremover, og det er sjelden han finner dem. Alta inn på Bull sin banehalvdel, ut til Kenneth Thomassen, som legger inn foran mål, og der er Vebjørn Skorpen og header ned inn foran mål. Espen Jonsen, og da, nei, i stolpen! Veldig bra igjen av Vebjørn, som header ballen til Espen Jonsen, som vender av en spiller og skyter i stolpen. Der kunne Bull ha fort ligget under med 3-0 før det var gått 25 minutter, og da hadde det vært vanskelig å komme tilbake. Bull kaster fremover. Even Sjøgren, høyre back,
Alta overtar, Svein Ove Thomassen spiller tilbake på midtstreken, står Håvard Nome. Runar Årvik inn til Håvard igjen. Rikard Ellingsen. Alta spiller mye frem og tilbake på egen banehalvdel, men hvis vi ser fremover på banen til Alta, så er det veldig få løp som kommer som gjør at man kan få gjennomspill eller passningsalternativer. Det er stort sett når Runar kommer på høyre sida at det blir litt alternativer, men ellers så er det veldig stillestående, synes jeg. Bull header den fremover. Får Bull et frispark. Rikard Ellingsen er litt for tøff med kaptein Hugo Isaksen. Bull har ballen akkurat inn på Alta sin banehalvdel. Even Sjøgren leter Magnus Nilsen, men den blir for lang, og den går helt inn til Kjetil Thomassen i Alta-målet. Håvard Nome leter en fin pasning frem mot Kenneth Thomassen. Legger tilbake til Jonny Mattis Utsi, som legger inn til Svein Ove, som leter frem etter Kenneth. Og der er svagt av Bull-stopperen, som igjen holder på å miste ballen til Kenneth. Langt ut fra Bulls keeper. Magnus Nilsen vinner den, men Runar Årvik har full kontroll. Bull gjør det jo veldig mange ganger veldig vanskelig for seg selv, med både touch og også med tempoet de har. Det går for sakte mange ganger med å bli kvitt ballen, som gjør at Alta klarer å få ballen tilbake. Og der kommer Alta igjen. Erlend Pedersen, skal han skåre sitt tredje? Nei, det blir corner. Bullkeeper Eirik Andreassen redder mesterlig. Det er flott spill igjen, og nok en gang synes jeg svagt forsvarsspill av Bull. Så der har den gamle stopperen, treneren til Bull, Jon Steinar Eriksen, noe å rette på. Og det synes jeg jo han allerede burde ha kanskje gjort noe med, hvis han har alternativer på benken. Corner fra Runar Årvik. Helt inn, og den går ut til utspill fra mål. Der ser jeg at Jon Steinar har satt i hvert fall Martin Strøm i oppvarming, og det tror jeg ikke er veldig dumt. Jeg tror det kan være veldig, veldig lurt i den situasjonen som det nå er, for å unngå flere baklengs. For nå må man jo unngå baklengs for alt i verden, og prøve å få inn mål fremover. Langt ut, Håvard Nome header den frem. Alta har ballen. Bull overtar Magnus Nilsen. Spiller til Kristian Stamnes. Ut til Mikko Måsø, men der er Runar Årvik, og Alta får kaste. Bull åpner relativt friskt, synes jeg. Det var jo ikke voldsomt mye som skjedde de første 10 minutter, men jeg synes Bull var det farligste og kanskje det beste laget de første 10. Men etter at Alta har skåret, så har jo Alta overtatt alt. Bull har jo parkert helt nesten etter 1-0-målet til Alta. Fint spill. Espen Jonsen inn i 16-meteren. Han legger den inn, men den går helt inn til keeper og utspill fra Eirik Andreassen. Som sagt, Bull har ramlet veldig nedpå etter at de kom under, og Alta har jo etter det hatt full kontroll. Det har ikke vært noen antydninger til farligheter fremover fra Bull, sånn som det var til å begynne med, hvor de var ivrig og fikk til en del overganger og faktisk en del farlige sjanser. Svein Ove Thomassen tilbake til Håvard Nome, inn til Rikard Ellingsen, midt på egen banehalvdel. Espen Jonsen spiller til Runar Årvik, som skjærer inn i banen, og så dribler han en mann. Og fra 5 meter hjørne skyter han! Ny Kenneth Thomassen får muligheten, men det blir for dårlig der inne. Det var farlig igjen. Det er nok en gang Runar Årvik som kommer på Altas høyre sida. Og det er herifra farligheten kommer hver gang Runar
starter fremover, så blir det farlig. Han kommer i et rom som det er ingen som følger han, og han kommer både til innlegg og skudd. Svein-Ove Thomassen spiller bakover, Alta midt på banen. Spiller fremover, Kenneth Thomassen mister den. Even Sjøgren er nødt til å spille den ut til kast. Alta kaster helt på 16-meteren til 16-meter hjørnet til Bull. Og den blir et utspill ifra Bull sin 5-meter. Jon Steinar er ute og dirigerer litt, gir litt beskjed til Mikko Måse om hvordan de må gjøre for å snu det her. Ole Kristian mister der. Og det er jo et frispark til Bulja. Han kommer i ryggen på Ole Kristian Stamnes, Espen Jonsen, som skal forlate Alta nå i månedsskiftet. Torbjørn Mofoss skal ta frisparket, spiller den langt frem i retning kaptein Isaksen. Mister Magnus Nilsen den. Håvard Nome spiller Espen Jonsen, og han spiller den videre til Vebjørn Skorpen. Alta spiller bakover, inn på egen banedel, helt tilbake til keeper. Espen Jonsen midt på banen. Lang ball i et stort rom bak til Kenneth Thomassen, men Even Sjøgren får den, gjør det elegant. Spiller fremover, og Bull kommer på høyre siden med en svak passning der fra Bull. Og Alta overtar ballen. Erlend Pedersen blir sparket ned av Bull-spilleren, og det er vel et soleklart gult kort i mine øyne. Kristian Andersen, og det får han også. I det vi går imot 30 minutter, så for dere som er ny, så er stillingen 2-0 til Alta etter scoring av Erlend Pedersen i det 14. og det 17. minutt. Begge målene kan man vel si synliggjør litt av det Bull har slettet med så langt i sesongen, og det er forsvarsspillet. Ball, svak ball inn, Bull header unna. Magnus Nilsen jager den, men Rikard Ellingsen får den unna. Innkast til Alta midt på banen. Alta kaster fremover. Erlend Pedersen taper den duellen der med bra gangel. Som spiller helt tilbake til keeper Eirik Andreassen. Kenneth Thomassen jager der, og det blir et feilpasning fra Eirik. Men Bull beholder ballen. Torbjørn Mofoss imot retning Mikko Måsø, men den blir for dårlig. Og bak Måsø inn til kast. Alta spiller helt tilbake til egen 16 meter, inn til keeper Kjetil Thomassen. Langt frem. David Tran header den. Håvard Nome det samme. Martin Mathisen beholder ballen. Triller litt rundt midt på banen der, ut til Mikko Måse. Leter en lang ball i retning Magnus Nilsen. Den header han videre, men der er Jonny Mattis Utsi og beiner ballen ut. Bull beiner den inn på Alta sin banehalvdel. Svein-Ove Thomassen tar ballen, spiller til en ny miss av Bull-forsvaret, som gjør at Vebjørn Skorpen får ballen tilbake til Espen Jonsen.
Svein Ove Thomassen, et langskudd som går rett over mål. Nok en gang holdt på det å bli en fatal feil i bullforsvaret, som gjorde at Vebjørn Skorpen var på tur igjennom, men var litt uheldig og fikk ikke ballen med seg. Langt ut fra Eirik Andreasen, bullmålet. Svein Ove Thomassen prøver seg på en frekken, men gikk ikke. Håvard Nome forserer fremover. Ser fremover, der Espen Jonsen signaliserer han vil ha ballen, får den. Erlend Pedersen, nei, Jay van Horn ut til Runar Overvik som er inne i 16 meter, går forbi og så skyter han, og en bullspiller får ballen beina vekk. Så kommer Mikko Måse, Vebjørn Skorpen halvt setter. Måse går inn mot 16 meter, inn i 16 meter til Alta og får skyte og rett på Kjetil Thomassen. Der er det litt... Synes det er litt for dårlig at han får lov å gå helt inn på fem meter og skyte før man klarer å takle han. Martin Mathisen skal legge corneren. En enkel for Kjetil Thomassen som leter etter Jay van Horn som starter etter ballen, og Torbjørn får bare så vidt hedder den forbi, og da er det 3-0 til Alta. Jay van Horn, nok en svak bullforsvar. Torbjørn Mofoss når nesten ikke ballen, men han hedder den sånn at den går rett i fotene til Jay van Horn, og som da ordner 3-0 til Alta. Nok en gang så er det Torbjørn Mofoss som er involvert og litt uheldig. Han har vært involvert i alle tre målene til Alta. Nå skal ikke han ha skylda for Alta alene. Det har vært svagt forsvarsspill fra Bull med alle tre målene, men han har spesielt vært involvert i hvert fall i to av de målene. Da blir det vanskelig for Bull. Nå er de i hvert fall nødt til å jage fremover. Nødt til ikke å ligge bak. Nå må alt kastes til siden og frem i angrep må vi. Og da er det Bull som skal gjøre et spillebytte. Inn skal Martin Strøm og utgår Ole Kristian Stamnes. Regner med at Strøm tar plass i midtforsvaret til Bull. Noen vil forundre meg mye. Bull er frem. Helt på dørlinja, ball inn, men der er Kjetil Thomassen rolig, kaster fremover til Kenneth Thomassen som spiller til Erlend Pedersen som er ut på venstre sida til Alta. Tilbake til Jonny Mattis Utsi som bare beiner ballen frem. Den heddes unna av David Tran. Så er det Erlend Pedersen igjen, som forserer fremover og ser etter mulighet for å skyte, men han spiller heller i retning Vebjørn Skorpen, som ikke når ballen. Så er det igjen Mikko Måse og en ny redning av Kjetil Thomassen. Mikko får alt for ofte, synes jeg, uten at noen er på han, lov å komme i nærheten av 16 meter og komme til avslutning. Det er litt for dårlig, synes jeg, av Alta forsvaret. Ny fin ball av Svein Ove Thomassen til Kenneth Thomassen ut på venstre sida. Inn i banen. Alta tar det med ro, spiller bakover, innover, Svein Ove, han ser fremover. Runar Overvik på høyre sida.
Han har ikke mange alternativer. Han må spille bak til Espen Jonsen, som igjen må spille enda lenger bak. Rikard Ellingsen, som må spille tilbake til Kjetil Thomassen i Alta-målet. Svein-Ove henter den. Spiller en lang pasning over mot Kenneth. Kjempefin pasning. Jonny Mattis og Kenneth kombinerer fint der ute, og så er det frispark til Bull. Lang ball frem, retning Hugo Isaksen. Går over både han og Erlend Pedersen. Rikard Ellingsen header den ut til siden. Svein Ove overtar den midt på Alta sin banehalvdel. Over Nome, midt på egen banehalvdel. Svein Ove henter den, leter fremover, finner ingen foreløp, men tar en dragning, og han har ser søskenbarnet Kenneth Thomassen over på andre siden helt alene. Høy ball inn, den får Torbjørn Mofoss unna. Runar Aarvik vinner den inn i 16 meter til Bull. Vebjørn Svensen header den inn, og den går helt inn til Eirik Andreasen i Bull-målet. Vi ser at Kenneth Thomassen får veldig stort rom ut på Bull sin høyre sida. Gang på gang får søskenbarnet Svein Ove spille fine pasninger i det rommet til Kenneth, som får stå mye alene der og komme igjen på den sida. Frispark til Bull midt inn på Alta sin banehalvdel. Spiller ut i Even Sjøgren. Inn foran mål, og der header Magnus Nilsen langt utenfor mål. Ut fra Kjetil Thomassen til Svein Ove, som spiller ut til Runar Aarvik, fremover til Espen Jonsen. Jay van Horn signaliserer at han vil ha den i rommet, men det får han ikke. I stedet for det Erlend Pedersen som får den, spiller til Jay van Horn. Tilbake til Espen Jonsen. Erlend Pedersen, Espen Jonsen. Kontant taklet av David Tran. Svein Ove spiller igjen. En passning imot Kenneth Thomassen. Bull klarer ikke å rødde unna, så får den inn i sensen. Der er nok en gang David Tran som bare får beina ballen ut. Hugo Isaksen, nå har Bull sjanse å komme på en overgang her, og er helt alene og motsatt. Det er fin ball i retning Mikko Måse, litt for langt ut, sånn at han går ned mot dørlinja, inn i 16 meteren, og mister den, men så får han den tilbake. Veldig få alternativer å spille, han er nødt til å drible, men han har driblet to mann. Går forbi den tredje, og skyter i den fjerde. Alta spiller den under vei, men Bull beholder den midt inn på Alta sin banehalvdel. Og en passning som går helt inn til Kjetil Thomassen. De gangene det blir farligheter for Bull, så er det faktisk Mikko Måse på Bull sin venstre sida som står for dem. Runar Aarvik inn til Svein Ove Thomassen. Spiller tilbake til Runar Aarvik. Ser fremover. Det er ikke mange alternativer. Så vil Espen Jonsen. Flott. Espen leter. Der kommer Vebjørn Skorpen ut på siden. Tidlig inn foran mål. Der er dessverre ingen. Men ja, Jonny Mattis utsi holdt på noe, men det blir innkast til Bull. Bull helt på egen dørlinje, spiller Martin Mathisen, som blir tatt av Svein-Ove Thomassen. Nytt frispark til Bull. Bull begynner å bygge opp. Torbjørn Mofoss inn til Martin Mathisen, midt på egen banehalvdel. I retning Mikko Måse, men den har Runar Aarvik full kontroll på, og Espen Jonsen. Spiller Overvik,
som lar den gå til Vebjørn Skorpen og en feilpassning fra Espen Jonsen. Passert 40 minutter av denne første omgangen. Alta leder 3-0 etter skåringen i 14., 17. og 33. minutt. De første 10 minutterne var forholdsvis hjemspilt. Kanskje Bull litt bedre enn Alta. Hadde faktisk en del sjanser til å få seg et mål. Men etter at Alta har fikk sitt første mål, så har det stort sett dreid seg om Alta. Bull frispark lempes inn i feltet. Der kommer Kjetil Thomassen, og den har han full kontroll på. To Bull-spillere ligger og ruller etter at han har tatt ball. Lang ball i retning Jay van Horn. Den hedder David Tran unna. Even Sjøgren, hva gjør du? Inn til David Tran. Fører den litt fremover. Mikko Måse fortsatt inn på egen banehalvdel. Så spiller de i retning Hugo Isaksen, som ikke er i offside, og som skyter. Og en fantastisk redning av Kjetil Thomassen. Hugo Isaksen igjen er helt alene på straffemerket og skyter. Og en feberredning av Kjetil Thomassen. Alt av ballen. Sven-Ove Thomassen på midtstreken. Leter etter Kenneth på motsatt, men den blir litt for kort. Den går til Even Sjøgren, som header den fremover. Bull bare beinet unna. Innkast til Alta. Vi har sett mer og mer nå. Alta prøver å spille mer, leter etter alternativer. Og selv om ikke det bestandig er så mange alternativer, så bruker man tid. Mens Bull i større og større utstrekning bruker ett touch og får ballen unna vei. Det blir lite planmessig over det Bull har foretatt seg siste halvtimen av denne første omgangen. Lang ball frem, Espen Jonsen på midtstreken, frem til Erlend Pedersen. Spiller ut til Vebjørn Skorpen, som går inn i 16 meter hjørnet, forbi en mann mot dørlinja og får en corner ut av det. Corneren er det Kenneth Thomassen som tar, inn foran mål. Heddes unna av Bull. Martin Mathisen opp, og Kenneth Thomassen dribler inn. Og skal ha frispark, og det får han helt klart. Ah, ja, det var frispark andre veien. Ja, fra her hvor jeg sitter, så er jo det helt uforståelig. Men nå skal det jo sies at både dommer og assistentdommer er nærmere situasjonen enn hva jeg er. Frispark til Bull i det vi passerer 45 minutter og går over på tilleggstid i denne første omgangen, som Alta nå leder 3-0. Magnus Nilsen prøver å drible. Håvard Nome tar vinden. Sven-Ove Thomassen inn på Bulls banehalvdel. Espen Jonsen ut på høyre. Innover til Håvard Nome, som spiller den frem i retning Sven-Ove Thomassen. Og da har vi Tran header den unna. Frispark til Bull i det Sven-Ove treffer Bull-spilleren i foten, og han prøver å sparke ballen. Ta ballen mens Bull-spilleren klarerer unna. Et hendelig uheld, men allikevel frispark. Torbjørn Mofoss frem, og da er første omgang over. Det starta med et forholdsvis jevn ti første minutter. Bull kanskje hakket bedre enn Alta i den perioden. I hvert fall
farligere fremover på banen. De kom på kontringer og kom faktisk gjennom en par ganger. Kunne fort ha skåret et mål. Alta hadde én mulighet i den perioden. Skåret Alta 1-0 etter 11 minutter. Og med Erlend Pedersen. Svakt forsvarsspill av Bull. 17 minutter, så samme mann frem på nytt igjen. Nok en gang svakt forsvarsspill av Bull. Men bra av Vebjørn Skorpen, som får ballen inn i midten. Og Erlend Pedersen setter den kontrollert i mål. Etter det så handla det stort sett om Alta. Bull ble bare mer og mer upresis. Spilte mindre og mindre. Det ble mer og mer langpasninger og avklaringer fra Bull. Lite planmessig spill. I det 33. minutt så kom 3-0 til Alta, og denne gangen var det Jay van Horn som skåra. Etter det har det vel egentlig roa seg godt ned. Bull har ikke kommet til noe særlig flere sjanser. De gangene Bull blir farlig, virker det som, så er det faktisk Mikko Måsø på Bulls i venstre sida som skaper de farlighetene som kommer fra den kanten. Alta på sin side. Mye omstendelig, men man holder ballen i laget og prøver å spille seg fremover. Og har jo delvis lyktes med det, vil jeg si, de første 45. Da tar vi pause, og så er vi tilbake når andre omgang starter om ca. 10 minutter. Se om det har vært noe bytte i pausen. Som jeg klarer å se, har det jo ikke vært det. Nei. Alta starter med ballen, spiller bakover. Håvard Nome frem til Espen Johnsen. Tar med seg Runar Overvik. Spiller helt tilbake igjen til Håvard Nome, inn på egen 16-meter. Håvard Nome på nytt igjen fremover og helt tilbake til Kjetil Thomassen i Alta-målet. Ser ut som Alta skal lokke Bull fremover på banen. Det syns jeg jo er litt rart, for Bull må fremover på banen. De har jo tre mål å hente inn, og det er nødt til å ligge inne på egen banehalvdel for å klare det. Fortsatt inn på egen banehalvdel. Håvard Nome ut til Runar Overvik. Bakover. Bull er ikke interessert å komme frem. Så Alta spiller en del frem og tilbake her. Det er Kristian Skorpen som header den frem, men den har Rikard Ellingsen full kontroll på. Tilbake til Kjetil Thomassen. Håvard Nome. Alta prøver å spille seg ut. Spiller nesten til Espen Johnsen, men Bull får avverga den og blir kast til Alta. På Altas høyre side. Runar Vovik kaster frem. Espen Johnsen får gli gjennom forsvaret til Bull inn til Kenneth Thomassen, som ikke får den med seg, men får spilt til Vebjørn mot Skorpen, som inn til foran mål er Erlend Pedersen, med en svak pasning som går forbi Jonny Mattis Utsi. Sven Ove ut til Erlend. Sven Ove inn igjen. Leter etter spissene, men David Tran får heada den unna, og Kenneth Thomassen får et sleivspark på den, og det blir utspill fra bullkeeper. Litt forfær over åpninga her. Bull virker jo nesten ikke som de er interessert å komme seg frem og skåre mål, for de må faktisk skåre tre mål for å i det hele tatt komme i balanse. Mens Alta har jo all verden av tid med å bygge opp spillet bakfra, i og med at man leder med så mye som man gjør. En ball i retning Hugo Isaksen, men den går over han og helt inn til Kjetil Thomassen, som slipper den til Håvard Nome. Tilbake til Kjetil. Ser fremover. Sven Ove Thomassen og henter den. Kommer det et løp. Det er Vebjørn Skorpen som kommer inn bak Bull-forsvaret, men får en dårlig touch på den, og Eirik Andreassen redder den forholdsvis enkelt.
Nok en gang en flott pasning av Svein Ove, som går i rommet bak Bull-forsvaret, og der får igjen en Alta-spiller fritt leide. Bull prøver på gjennomspill, men den går helt inn til keeper. Alta spiller litt frem og tilbake. Kommer det frem med Runar Overvik på høyre sida, som han kom mange ganger i første omgang. Prøvde å nå Jay van Horn, men det nådde ikke. Espen Jonsen får den. Jay spiller tilbake til Sven Ove, som spiller ut til Kenneth Thomassen, som går inn imot 16 meter, men han slipper den til Jonny Mattis Utsi, som blir felt. Ingenting. Ja, i mine øyne så blir han jo felt idet han er på tur forbi Bull-spilleren, men det blir utspill fra mål. Dommeren var udelt uenig med meg, og som vi alle vet, så er det jo dommeren som bestemmer, og ikke jeg. Langt ut fra bullkeeperen. Den har Alta kontroll på. Håvard Nome spiller bak til Runar Overvik, som spiller innover i banen til Richard Ellingsen. Jonny Mattis Utsi på venstre sida går innover i banen. Blir hekta av Christian Skorpen. Får da frispark til slutt. Erlend Pedersen spiller bakover. Svein Ove Thomassen spiller ut til Runar Overvik. Han tar og spiller snur og skal bakover, men blir såpass pressa at han er nødt til å spille den til innkast. Bull tar kastet midt inn på Alta sin banehalvdel. Magnus Nilsen og Torbjørn Mofoss, men der mister Martin Mathisen ballen. Richard Ellingsen, lang ball frem uten noe særlig adresse, men den får Kenneth Thomassen, som spiller etter Vebjørn Skorpen, men Bull klarer å få tak i ballen. Bull på høyre sida, innover i retning Magnus Nilsen, som header den videre, og der bak er det ingen. Der er det, ja, han vinner den tilbake. Så Richard Ellingsen får rydda unna her. Ronny Mastis Utsi venter. Erlend Pedersen får ballen. Spiller til Vebjørn Skorpen, tilbake til Erlend Pedersen. Dårlig pasning. David Tran overtar. Bull kommer inn på Alta sin banehalvdel. Helt inn til Kjetil Thomassen. Ser det blir veldig tilfeldig når Bull kommer fremover. Det pasningsspillet sitter ikke. Alta prøver å starte langt bakfra. Svak pasning av Richard Ellingsen i retning Kenneth Thomassen. Innkast til Bull midt på egen banehalvdel. Even Sjøgren. Christian Skorpen til nytt innkast til Alta. Alta kaster omtrent midt på banen. Kaster til Svein Ove, som trikser litt ut til Jonny Mattis Utsi, som kjører tunnel på Christian Skorpen. Richard Ellingsen spiller i retning Erlend Pedersen, men det er Martin Strøm imellom. Men Alta beholder ballen. Brage Angell spiller ut. Martin Strøm får tak i den. Spiller en feilpasning til Jonny Mattis Utsi, innover og Svein Ove. Så spiller ut til Kenneth Thomassen. Går inn mot 16-meteren. Den har Jonny Mattis Utsi, som kommer utover igjen. Erlend Pedersen midt på Bull sin banehalvdel. Prøver en lang ball over, men den går til en Bull-spiller. Martin Mathisen, og som jeg så får Alta ballen tilbake. Svein Ove Thomassen på 30 meter lobber den imot Erlend Pedersen. Og så går den like utenfor mål. Flott forsøk fra Erlend Pedersen der, og en fin detalj av
Sven Ove Thomassen. Det har vært en forholdsvis tafatt start på denne andre omgangen. Bull har jo ikke klart å komme noe særlig lenger opp i banen, og det er jo absolutt det de må for å i det hele tatt få poeng i denne kampen. Alt da helt på egen 16 meter, bare beiner ballen ut. Brage Angell vinner mot Vebjørn Skorpen. Innkast til Alta. Kaster fort i retning Jay van Horn, som er på dørlinja og innenfor en mål, men der er bra gangel. Ut og Vebjørn Skorpen får den og lobber den inn. Erlend Pedersen opp og prøver å heade, men han når den ikke. Bull får rødda unna. Alta får ballen. Spiller fremover. Svagt mottak av Jonny Mattis Utsi, så får Even Sjøgren frispark. Langball i retning Magnus Nilsen, og farlig av Håvard Nome som ikke følger mannen, mens Kjetil er heldig og får den i foten innenfor en mål. Der er Håvard Nome høyt opp i lufta. Martin Strøm, men den går forbi han. Langball fra Runar Overvik i retning Vebjørn Skorpen, som får frispark i kamp med Bulls David Tran. Alta tar den kjapt. Sven Ove Thomassen midt på Bulls ballandel, midt på banen ut til Espen Jonsen, som går innover David. Runar Overvik til Jay van Horn. Espen Jonsen fortsatt ut på høyre sida, spiller til Kenneth Thomassen, som er på 16 meter hjørnet til Bull. Inn foran til dørlinja, der spiller Sten inn foran mål. Bull prøver å få unna, Vebjørn Skorpen dribler en inn foran mål og rett i klippene på Eirik Andreasen. Langball ut. Der er det bare to Bull-spillere mot tre Alta-spillere, og den vinner Håvard Nome. Bull prøver en lang ball mot Christian Skorpen Andersen, og han får ballen, spiller mot Even Sjøgren, men der er Kenneth Thomas. Nå spiller han i Sjøgren sine foter og ut i kast til Alta. Kast til Alta, nesten helt ned på egen dørlinje. Sven Ove prøver å komme seg unna, men Bull vinner ballen. Hugo Isaksen prøver med helspark, men den Alta vinner den. Jay van Horn blir overfalt, får ikke frispark. Jo, han får frispark til slutt. Frispark til Alta. Håvard Nome. Midt på banen omtrent. Dårlig passning, eller i hvert fall dårlig vurdering av Jonny Mattis Utsi. Alta skal gjøre et bytte. Ja, det blir ikke enda. Ikke klar på benken. Innkast til Alta, litt på banen, egen venstre sida. Nytt kast til Alta. Skal Alta gjøre bytte, inn skal Mathias Pedersen. Ut skal Jay van Horn gå, som skårer Alta sitt tredje mål.
Kaster Alta midt inn på Bull sin banehalvdel. Uheldig Vebjørn Skorpen der, ruller under fotene og Bull overtar ballen. Lang ball fra Torbjørn Morfoss i retning Mikko Måse, som har vært temmelig usynlig, som var kanskje Bull sin beste i første omgang, og skapte de største farlighetene til Bull. Kenneth Thomassen innover i banen blir taklet, og Alta får frispark på 30 meter cirka. 25-26 meter. Da er det vel Svein Ove som skal prøve. I første omgang var det Kenneth Thomassen fra tilsvarende hold som prøvde. Ikke like vellykka, men skal vi se om Svein Ove kan gjøre det bedre. Eller blir det Espen Jonsen? Ja, det blir det. Og den går bra skudd. Svein Ove plukker returen inn foran mål. Der var det bare Martin Strøm som banker den unna. Jo, nå har Mattis utstidsspillet tilbake til Kjetil Thomassen. Kjetil Thomassen til Jonny Mattis Utsi, som spiller bakover. Rikard Ellingsen spiller inn til Kjetil Thomassen, som skal drible der inne. Vi må bare få ballen unna her. Håvard Nome forserer fremover nå mot midten. Spiller ut til Runar Overvik. Alta kommer nå med seks spillere, og Bull har bare seks der, men Bull klarer å demme opp og får tak i ballen. Bull prøver fremover, men det blir for upresist. Alta kaster bakover på banen. Håvard Nome, Svein Ove Thomassen, som snur seg øyeblikkelig og ser fremover. Leter etter Kenneth Thomassen, men Even Sjøgren får den unna. Kristian Skorpen Andersen bare beiner ballen vekk. Vi ser det som har vært symptomatisk for Bull etter at Alta gikk opp i ledelsen. Det blir veldig lite forsøk på å spille ballen. Det blir mest bare å sparke ballen unna, og da klarer man ikke å score mål hvis man ikke får til et etablert spill. Alta kommer over midten. Espen Jonsen innover i banen. Erlend Pedersen mister den. Alta heldig som får frispark der. Der hadde Bull fort kunnet komme i overtall mot Alta-forsvaret. Svein Oves Thomassen spiller ut til Jonny Mattis Ussi på venstre sida til Alta. Kenneth prøver å gå forbi, men Even Sjøgren har kontroll. Spiller den innover til en Alta-spiller, Erlend Pedersen, som går inn i 16-meteren og kommer igjen og prøver å drible keeper, men keeper avverger, og den går til corner. Veldig bra av Erlend Pedersen der, som kanskje skulle ha prøvd å skutte i stedet for å prøve å runde keeperen helt inn på 5-meteren. Svein Ove er ute for å ta corneren. Bull header unna, Torbjørn Mofoss. Martin Mathisen har ballen, men blir for lett imot Kenneth Thomassen. Alta beholder ballen. Svein Ove svinger ballen inn, og på bakerste Vebjørn Skorpen, og like utenfor. Der burde nok Vebjørn ha klart å putte den i mål. Veldig bra pasning fra Svein Ove, og et flott løp av Vebjørn Skorpen der, men like til siden for mål. Ut fra Eirik Andreasen, men der var det ingen Bull-spillere, og den går til innkast. Bull-spiller innover i banen. Lang ball frem i retning Magnus Nilsen. Han klarer så vidt å ta ned ballen, men Rikard Ellingsen overtar. Erlend Pedersen har ballen. Roter den til. Heldig der som får frispark igjen, og
Alta ball fremover, Sven Ove over midtstreken. Espen Jonsen som mister den under fotene. Torbjørn Mofoss prøver å gå forbi, men der har han Runa Overvik overtar. Spiller ut til Espen Jonsen som skjærer innover i banen. Kenneth Thomassen dribler en mann, to mann innenfor 16 meteren og dribler. Og der blir dommeren står og linjedommer står og vinker, men dommer vinker han bare ned. Jeg vil tro at linjedommer der, assistentdommer Hans-Petter Hillestrøm, mente det var straffe, mens dommer sto på sitt og bare vinket han ned. En lang ball inn i 16 meter, der kommer Erlend Pedersen og med hælen, bare hælet den over. Der burde han lagt litt mer i det, for da hadde han hatt sitt tredje mål for dagen. Utspill fra pullkeeper Eirik Andreassen. Magnus Nilsen Vinden. Bull prøver å spille fremover, men der er Rikard Ellingsen. Han har mann i ryggen, Hugo Isaksen i ryggen, som gjør at Bull får innkast. Kastet innover. Christian Andersen prøver å drible, spiller tilbake Torbjørn Mofoss. Mathias Pedersen er på, den går til kast for Bull. Hugo Isaksen har ballen utenfor 16 meter, der er det Mikko Måsø som dribler en mann, dribler to mann. Prøver på Espen Jonsen, men han mislykkes og får også kaste imot seg. Så innkast i Alta på egen 16 meter høyde på høyre siden. Men jeg er litt forundret. Vi har nå spilt 20 minutter av andre omgang. Bull har vist veldig lite tendenser til å prøve å komme frem og skape spenning i kampen med å få et mål. De har vel nærmest ikke, de har ikke hatt en målsjans i andre omgang. Så det er jo veldig overrasket over at man ikke prøver hårdere å komme frem til avslutninger for å prøve å komme inn i kampen igjen. Kommer Bull fremover, ut på siden. Martin Mathisen dribler en mann, går inn i femmeteren og skyter i keeper og ut. Det var første sjansen til Bull i andre omgang, og da passerte vi akkurat 20 minutter. Corner fra Bulls i venstre sida. Martin Mathisen skal legge den inn. Ser vi mye folk foran keeper, og keeper slår ut ballen. Frispark til Kjetil Thomassen. Og som vanlig så er Martin Strøm fremme og protesterer på avgjørelsen. Det er jo ikke helt unormalt, men det er jo lov å prøve. Sjelden det fører frem, men det er lov å prøve. Kjetil Thomassen oppe. Spiller ballen ut til Jonny Mattis Utsi. Sven Ove Thomassen inn til Erlend Pedersen som roter det til. Bull kan nå komme på en overgang, Mikko Måsø. Men han dribler, spiller en dårlig pasning og Alta overtar ballen. Ja, denne gangen så var det Bull som var litt heldig med avgjørelsen i forhold til frisparket. Bull skal gjøre bytte. Inn skal Aksel Karlstrøm, nummer 15, og Torbjørn Mofoss skal ut. Torbjørn som jeg vil si var litt uheldig og veldig involvert i alle tre målene til Alta i første omgang. Da er det klart for frispark. Martin Mathisen som skal ta frisparket som Bull har fått på 30 meter. Direkte skudd, rett i nevnen på Kjetil Thomassen.
som leter en lang passning og flott ball i retning Vebjørn Skorpen, som kommer alene mot pullkeeper, og han skårer. Skåring, det ble 4-0 med Vebjørn Skorpen. En fantastisk flott passning fra keeper Kjetil Thomassen til Vebjørn Skorpen, som ikke gjør noen feil alene med bullkeeper Eirik Andreassen. Og da var det spilt 68 minutter av denne kampen. Og da kan vi vel mest sannsynlig si at denne kampen er avgjort. 4-0 til Alta. Bull har vel heller ikke prøvd veldig hardt å komme inn i kampen i denne andre omgangen. Alta skal samtidig gjøre et spillebytte. Ut skal tomålsskårer Erlend Pedersen, og inn kommer Cato Ingele. Ja, hvis kampen ikke var avgjort før det her, så er den i definitivt det nå. For Bull har bydd på veldig lite fremover og ikke hatt noe særlig forsøk på å komme til avslutning i denne andre omgangen. Bull dribler på egen, og der kommer Cato Ingele, får ballen, spiller i retning Kenneth Thomassen, men Bull klarer å rydde unna med David Tran. Bull spiller seg opp i farlige situasjoner selv mange ganger, og Alta får mange fine muligheter av den grunn. Alta kast nesten på dørlinja. Innover i retning, det var hands på Even Sjøgren, og frispark rett på yttersa 16 meter til Bull, nesten ned mot dørlinja. Svein Ove skal ta den. 5 meter fra dørlinja og ut på Altas i venstre sida. Svein Ove skal ta den. Alta har bare 3 mann inn i 16 meter, så det kan være at det blir et direkte skudd. Det blir det, men den her reddes og heddes unna. Men Alta har fortsatt ballen. Kenneth Thomassen til Cato Ingele, til Kenneth igjen, men Bull redder rett før Kenneth får skutt. Bull kommer fremover. Hugo Isaksen der blir... kommer seg forbi Jonny Mattis Utsi. Prøver å drible også Svein Ove, men det går ikke. Fortsatt har han ballen ut på siden. Spiller bakover til Even Sjøgren, inn til Martin Strøm. Leter etter Magnus Nilsen, men det blir vinket offside. Men Alta kommer nå. Mathias Pedersen ut på høyre side. Alta kommer 3-4. Mathias skjærer inn, spiller til Cato Ingele, som fortsetter fremover, spiller Vebjørn Skorpen. Cato Ingele igjen. Prøver å drible. Det blir et innkast til Bull. Even Sjøgren kaster frem til Hugo Isaksen, men den tar Jonny Mattis utside innover i banen. Men Magnus Nilsen har kontroll på den. Hugo Isaksen, og motsatt er det god plass, men der er også Runar Overvik og Hedde kontrollert tilbake til Kjetil Thomassen. Alta overtar ballen. Ser vi at her er god plass på venstre sida til Alta. Kenneth Thomassen er helt alene. Svein-Ove Thomassen midt på banen, inn i midtsirkelen. Spiller Espen Jonsen på høyre sida. Tar den bakover til Runar Overvik. Håvard Nome forserer innover, snur. Mathias Pedersen får ballen. Går bakover, spiller Svein-Ove Thomassen, som spiller ut til Kenneth Thomassen, som kommer inn i 16-meteren, og nydelig medtak og utenfor. Ja, det var en flott passning igjen av Svein-Ove, og et flott medtak av Kenneth Thomassen der. Bare så synd at han ikke lykkes med den siste avslutningen. Bull kommer over midten. Even Sjøgren triller litt rundt. Martin Mathisen
Hugo Isaksen får ballen ut til Even Sjøgren. Bull har tre mann inni, men inn foran mål, og der er Runar Aarvik hedder unna. Martin Strøm får ballen, men mister den. Alta kommer, og Bull overtar, kommer mot Alta sin 16 meter. Brage Angel inn i 16 meteren, og så går han ett skritt for langt og burde kanskje ha fyrt av et skudd litt tidligere. Alta kommer, Espen Jonsen midt på Bull sin banehalvdel og blir felt. Får ikke frispark. Martin Mathisen viser litt tekniske ferdigheter. Mikko Måse. Nå kommer Bull med mye folk her, men en feilpasning. Ja, Bull får ballen tilbake. Nå er Alta i balanse. Bull har ikke så veldig mye mer folk fremme nå, og det ser vanskelig ut. Bull på egen banehalvdel spiller farlig, men bra gangel for Hedda unna. Even Sjøgren tar ballen med inn på Alta sin banehalvdel, spiller inn til Martin Strøm, som leter fremover, og den klarer han faktisk å få. Kristian Andersen også inn foran mål, og forsøk på å hæle den inn av Magnus Nilsen, men der har Kjetil Thomassen full kontroll. Espen Jonsen leker litt med ballen, spiller inn på egen banehalvdel nå, Alta. Har det ikke travelt, de leder jo 4-0, og når ikke Bull heller da er noe særlig interessert å flytte laget opp og presse Alta høyere, så har de tid massevis, og soleklart frispark til Kenneth Thomassen. Even Sjøgren som er litt for tøff der. Alta midt inn på banehalvdelen til Bull. Fin pasning ut til Runar Aarvik, som prøver på direkten til Mathias Pedersen, men lykkes ikke. Alta kast midt på Bull sin banehalvdel. Runar Aarvik spiller innover i banen. Så er Ove Thomassen litt uheldig med mottaket. Bull overtar. Nå kan han komme med fire mot fire. Motsatt er fin pasning, men der er Håvard Nome og redder situasjonen. Bull har fortsatt ballen. Inn i feltet, og der kommer Kjetil Thomassen og redder den. Og så er Kristian Skorpen Andersen litt med hælen der og bort i foten, i armene til Kjetil. Og det liker han ikke noe særlig, og det gir han beskjed om til Kristian Skorpen Andersen. Ja, vi har passert halvtimen av denne andre omgangen. Vi har kvarter igjen, og Alta leder komfortabelt og fullt fortjent 4-0 over Bull etter at det stod 3-0 til pause. Bull har ikke hatt en målsjans i andre omgang. Alta kombinerer fint ut på siden av Mathias Pedersen, og det blir en corner ut av. Alta skal gjøre et nytt bytte. Ut skal Svein Ove Thomassen gå, og inn skal David Andersen komme. Da går David Andersen inn på midtstopper i lag med Håvard Nome, og Rikard Ellingsen går frem på Svein Ove Thomassen sin plass på midtbanen. Corner fra Kenneth Thomassen skal bli innoverskrudd. Bull får redda unna. Martin Strøm, solid hodespiller, rødd unna der. Det blir en ny innoverskrudd fra Kenneth Thomassen. Nei, den går ut til Håvard Nome, som prøver å spille den inn. Her kommer Alta inn i feltet, og Kenneth Thomassen kommer bakfra, lobber den inn, og den går i mål. Han lobber den med foten bakover og i mål. 5-0 til Alta. Alle sammen står i ro, for Alta har tre spillere i offside, men
De gjør ingenting for å få ballen på tur ut, mens Kenneth Thomassen kommer bakfra og inn. Og Eirik Andreassen blir vel også litt passiv der. Han stopper opp, og da, det gjør at Kenneth Thomassen får stå i fred og dempe ballen og lobber den bak over og i mål. Ja, da har vi, som jeg sa før vi startet kampen, det blir 4,7 mål i alle kampene som de her to lagene er involvert i. Og da har vi fått 5 i denne kampen, og da er vi jo i rute i forhold til det. Nå er det jo uheldigvis for Bull at de har fått alle 5 imot seg. En annen sak. Og situasjonen er jo den at Bull med de 5 målene de nå har fått imot seg, har sluppet inn 27 mål på 8 kamper. Og det blir over 3 i snitt, og da blir det vanskelig å ta poeng når man slipper så mye mål bakover. Alta har overtatt ballen, spiller bakover inn på egen banehalvdel. Bull har trekt seg helt tilbake. Alta spiller frem og tilbake, har selvfølgelig god tid. Inn på egen banehalvdel. Håvard Nome spiller ut til Runar Årvik. Inn til David Andersen, som spiller en feilpasning, men får ballen tilbake. Espen Jonsen helt over til Kenneth Thomassen, som har hatt god plass å boltre seg på venstre sida til Alta. Svak ball av, og der får han helt klart et gult kort, Jonny Mattis Utsi. Han ber om det. Bullspilleren på tur forbi, og han røkker tak i han og får helt fortjent et gult kort. Samtidig skal Bull gjøre bytte ut til Christian Skorpen Andersen og inn med Magnus Arnason. Da er det frispark til Bull. Even Sjøgren. Vi ser Bull har bare flyttet frem 5 mann inn på Alta sin banehalvdel, mens Alta har 8 mann der, og det blir vanskelig da å skape sjanser. Lang ball inn over alt og alle. Håvard Nome tar den. Richard Ellingsen. Kenneth Thomassen bare flukter den videre. Vebjørn Skorpen header innover. David Andersen som spiller utover. Og Kenneth Thomassen kommer i fullt frisprang, men han er offside. Avvinket av assistentdommer. Ja, der gikk det fort. Og det skal det gå, for da når ikke motstanderlaget å organisere seg. Eller så må man være så mye bedre hvis man skal klare å spille ut motstanderlaget. Bull ut på siden, venstre sida til si. Runa Overvik avverger den, kast inn i midten. Martin Strøm spiller tilbake. Brage Angel midt inn på Alta sin banehalvdel, ut til venstre, der hedde Runar Årvik unna vei. Ja, vi har akkurat passert 80 minutter. Stillingen er 5-0 til Alta. Kampen var vel i realiteten mer eller mindre avgjort i pause, men etter pause har ikke Bull evnet og visst noe som helst som skulle tilsi at de skulle klare å komme inn i kampen. Det har vært Alta som har kjørt kampen totalt. Nå er Bull inn i 16-meteren, og det er Magnus Nilsen som får til et svagt skudd som Kjetil Thomassen ikke har noe problem med å ta. Som sagt, Bull har ikke evnet å komme inn i kampen i det hele tatt, og det er fullt fortjent at Alta vinner denne kampen. Martin Mathisen litt, og der er han vel heldig hvis han unngår gult kort, Richard Ellingsen. Det gjør han ikke. Han får Altas andre gule.
av dagens dommer som kommer fra Krokelvdalen og heter Thomas Bjerke Hilde, som for øvrig har dømt en god kamp, synes i hvert fall jeg. Det er Martin Mathisen som skal ta frisparket. Løfter den inn, og der kommer en fin redning av Kjetil igjen. Det var Magnus Nilsen som fikk komme alene på bakerste, og en god redning av Kjetil Thomassen. Bulls største og eneste sjanse i andre omgang kom etter 83 minutter. Jeg vil si 37 minutter i andre omgang. Bull biter seg fast nå oppe på Alta sin banehalvdel. Litt småspill på venstre sida inn foran mål, og der kommer Kjetil ut og bommer litt. Det er Bull-spilleren som header den, men den går til sida for mål. Som også får seg en liten trøkk i den duellen. Martin Strøm, akkurat som tidligere, klager på dommeren. Rister på hodet og har alltid noe å si, men får ikke medhold. Det var Magnus Arnason som hedda, og dessverre for han utenfor mål. Alta har ballen midt på banen. Espen Jonsen spiller til Vebjørn Skorpen, som spiller bakover. Innkast til Alta. Alta kaster fremover. David Andersen videre til Vebjørn Skorpen, som henser og frispark til Bull. Lang ball frem, Martin Strøm. Hugo Isaksen får den, spiller utover mot Arason. Og spiller en svak pasning i retning Mikko Måse, Magnus Arnason. Ut fra Kjetil Thomassen til Håvard Nome. Alta spiller seg fremover på høyre sida si. Runar Aarvik inn i midten, forserer forbi 2-3 mann, og skal selvfølgelig ha et frispark der, ja. Burde vel også kanskje vært et gult kort utifra at han ble hekta i skuldra, som Jonny Mattis Utsi fikk et gult kort for i sted, da han hekta en bullspiller. Alta tar frisparket ut på høyre sida, Vebjørn Skorpen bakover til Håvard Nome, som forserer fremover. Vebjørn Skorpen ned mot dørlinja og inn foran mål. Der var det ingen, men Mathias Pedersen, når du den? Det gjør han. Spiller Kenneth Thomassen, som spiller videre bakover. Jonny Mattis inn på egen banehalvdel, snur oppover. Der er ingen som presser. Bull får avklart, men Jonny Mattis utsi for ballen, og så spiller vi i retning Kenneth Thomassen, men der er det avblåst for offside. I det gjenstår tre minutter, så kan vi jo kjapt gå gjennom det som har skjedd. Etter 14 minutter i første omgang så skårer Alta Erlend Pedersen 1-0. I det 17. minutt skårer samme mann 2-0. I det 33. minutt skårer Jay van Horn 3-0. I det Bull kommer fremover, spiller i retning, men den går Alta overtar ballen. Bull har fortsatt ballen inn på Alta sin banehalvdel. Kommer fremover, Hugo Isaksen, men inn til Alta keeper. Vi var kommet til det 33. minutt, hvor Jay van Horn skårer 3-0. 68. minutt 4-0 med Vebjørn Skorpen, og i det 78. minutt 5-0 med Kenneth Thomassen.
Og det er fullt fortjent 5-0 ledelse til Alta. Bull var med de første 10 minutterne, var de kanskje også hakket bedre enn Alta, men etter det så har det vært bare ett lag. Det har vært Alta. Selv i andre omgang etter pausen, når Bull måtte frem for å skåre mål, har man ikke evnet eller prøvd noe vesentlig på det. Bull har hatt én sjanse i andre omgang, selv om den var stor, så har jo også Alta hatt mange sjanser i andre omgang. Mikko Måsø, som var veldig aktiv i første omgang, har vært helt borte i andre omgang. Bull inn på Alta sin banehalvdel. Magnus Arnason tilbake til Even Sjøgren. Mikko Måsø, Martin Strøm innover til Martin Mathisen. Veldig stillestående Bull, det er vanskelig å finne alternativer. Alta bryter og kommer, men får frispark. Som sagt, det har vært lite sped forsøk fra Bull å komme tilbake i kampen i andre omgang når Alta leder 3-0. Så det har stort sett vært spørsmål om hvor stor seieren til Alta skulle bli. Nå begynner Alta å bli litt nonchalant her. Bull får ballen på Alta sin banehalvdel. Det blir altfor mye 1-1. Martin Mathisen triller rundt. Bull kommer ikke fort nok frem. Også en hasardiøst dårlig pasning fra Magnus Arnason. Bull taper i duellene på grunn av at man har bruker for lang tid. Og kommer opp i trengte situasjoner. Nå kommer Kenneth Thomassen som går innover i banen. Espen Jonsen på 30 meter og han skyter rett på Eirik Andreassen i Bull-målet. I Bull-laget så har det vært veldig mye spark og spring. De ganger man har hatt ballen så er det stort sett enmannsprestasjoner. Man er altfor glad i å kjæle med ballen og før man spiller den videre. Kommer Bull, et siste forsøk her, men avklares av Alta-forsvaret. Fin pasning, litt for dårlig mottak av Even Sjøgren. Som sagt, første omgang var på Bull, Mikko Måsø frisk. Det som skjedde fremover fra Bull, det var Mikko Måsø. Han har vært helt usynlig i andre omgang, og heller ingen andre har stått frem, og da blir det veldig spett. På Alta var Svein Ove Thomassen veldig god før han gikk ut. Også Kenneth Thomassen synes jeg har spilt en god kamp for Alta. Runar Overvik på høyre bekk har også vært veldig bra, og det samme kan man si om Vebjørn Skorpen. Alta har innkast midt på Bull sin banehalvdel. Vi har passert 90 minutt, og der blåser dommeren av kampen, og det ble med 5-0 til Alta IF.